så skal det være en plass her som heter Årstein. Er det ved brua, eller? Har du et punkt på det? Er det brua? Her heter Årstein. Oi, det spruting med slange også. Oi, masse folk. Her på brua ved Årstein. Det var egentlig mye som skjedde I Gratangen. Flotte regnbåge da. Hva står det på banner her da? Det står sikkert Gratangen kommune. Litt av hvert annet. Jeg får legge det ut på Facebook. Vi tar vel en runde. Legge på Facebook eller på Instagram med hashtag fly med oss. Flaggene veier I Gratangen ved Årstein. Flytt hit, står det på jordet. Ser du det, du som fra Sverige? Her, rett ved brokaret på graset. Der. Flytt hit. Ja, det kan vi skrive under på. At det var nydelig her nå. Så hvis det sånn som dette ofte, med den fantastiske fjorden, de nydelige fjellene du kan gå på tur I, og alle de spennende verksemdene som sikkert har bruk for folk, enten det da var Norsk Fartøyvernsenter, eller det var disse her som lagde plogene, som heter Gratangen Mekk. Eller det var de bedriftene som Astafjordsmolt, Gratangen Laks og Kleiva Fiskefag. Godt oppmøte. Veldig kjekt å ta en tur innom Gratangen. Legg ut bilder. Hashtag fly med oss. Masse folk på Årsteinbrua, og de ville ha flere folk hit. Så de foreslo at folk skulle flytte hit. Jeg tipper det vesle fjellet som rett overfor vei. Du ser vegen går I et skar der. Der det en liten sånn grå topp. For det ikke en av de store her, for det heter Høgtind, oppkalt etter Per Mathias Høgmo. Og Høgmotind, nei da, den andre heter ikke den, det Stortind. Det var Stortinden. Men det heimtraktene til vår landslagstrener I fotball. Det virkelig mobilisert for å få folk til å flytte hit. Og så skal vi følge dalen opp da, Salangsdalen opp mot Setermoen, ikke sant?
Ja, opp bort sånn, ja. Og så opp, og så sånn. Ja, ja. Det blir en fin tur. Og da, hvis jeg har rett, så er det folk oppe på det fjellet rett oppover krysset ditt, Erika. Der er det en liten topp som heter Snolke. Og det betyr sikkert noe, og det går det an å skrive om på Facebook-siden etter Flymås. Men det skulle være folk og hunder og greier. Oi, der er det masse folk. Her var jo alle gratangene ute på tur i dag og viser seg fram. Dette er jo gratangen sin hjemmebane. Kanskje? Skatepark og nydelig innrest her i Gratangbotn. Helt nede på stranden nå. Så er det noen og vinker og tre biler. Den norske flagget er klokka 11. Men her står det høyspenning livsfare. Nei, det står Gratangen, ja. Det er rett ut for deg her. Klokka 9. Gå litt lenger ut. Der. Det kan være stoppet et sekund før vi drar opp og snolke. Gratangen. Jeg er klar for flere innbyggere. Da kan du se på deg i 360. Da kan du gå litt lågt ned her inn over deg, og så skal vi blåse av de skinnhuene. Det var hunder der. Det kan hende de har tatt det her nede i dag på grunn av vinden, men det ser ut som det er folk oppe og snolker før vi fiser innover mot Lavangen, der vi gjør en sveng. Vi beveger oss i alle fall mot, sagt men sikkert mot Bardufoss, der vi skal lage kveldsprogram i kveld, som du kan se på Vanlegg TV 2 klokka 22.40. Alt vi har opplevd i dag kan du jo se på TV2.no. Kommer du inn i det nå, så kan du gå tilbake og se det. Du kan se de andre dagene vi har vært på tur, og se hva vi har opplevd, og vi har utrolig flotte bilder av Norge i fint vær. Står folk der? Det var ikke noe bomtur. Og dette er da Snolke. Fjellet Snolke. Hvor skal du inn der? Nei, jeg skal inn der borte.
Der er det samlet og en gjeng fra Gratangen. Der var det hunder og folk og vakre Gratangen I bakgrunnen. Vifter med norske flagg. Vi skal videre mot Bardufoss. Vi ligger litt til skjema som vi har fått beskjed om å gi på. Dette Lavangen, så her kommer vi fra Gratangen til Lavangen. Og Lavangen får vi en liten tipp på her nå, herifra, før vi skal innover dalen.